bare høre på disse platene baklengs, det det som fascinerte oss som hørte som et lydbånd, men hva det mer du fant ut når du holdt på med disse platene? Ja, så på mange måter så hørtes det nesten litt sånn russisk ut, liksom Trak, trak i bort og glas i uso Åp, hep, hep, snart, snart, veilele Helt snart, ja, det Åp, åp, potin, åp, men det, det, det Jo fortere jeg kjørte baklengs, jo mer samisk ble det egentlig Åh, dra krakken bort og glaser. Åh, hepp, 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 slapp, hale. Hepp, hopp, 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 hepp, hele det kjenne. Jo, jo, da satt det. Så jeg merket at det ble nysgjerrig, men ikke lurer på, hva det som skjer hvis jeg slenger på en av de russiske platene liggende? Ja, som to ting, for det er selvsagt en stor og tung og betydningsfull russisk platesamling. Så la på en russisk klassiker. Zdravia, drava! Krakk i bord! Det er veldig bra, ass. Fantastisk. Men var det noen skjulte negative budskap der? Ja, et parti var det, synes jeg kunne høre. Jo, mor, mat er ei, møkka kjæring. Ja, var det noen?